Velkommen. Vi skal i denne videoen her se på skalarproduktet av to vektorer. Dette kalles også ofte for prikkproduktet av to vektorer. Det brukes veldig mye i fysikk, blant annet. Når vi skal se på arbeid, så ser vi blant annet på et skalarprodukt. La oss se på hva dette her er for noe. Hvis vi har to vektorer, A-vektor, og B-vektor. Om man skal finne skalarproduktet av disse to, da skriver man det opp på den måten her, og så lager man en litt sånn god prikk mellom de. Da betyr det at man skal finne prikkproduktet da. Det man gjør da, det er faktisk å se på lengden av A-vektor. Så ganger man det med lengden av B-vektor, og så skal man gange med kosinus til vinkelen mellom disse to vektorene. Og resultatet man får da, det er en skalar. Og en skalar, det er et tall og ikke en vektor. Så skalarproduktet av to vektorer gir som resultat en skalar. Og det er da et tall uten retning. La oss se litt på kosinus. Fordi at dette her, kosinus alfa, det vi er interessert i da, er vinkelen mellom vektorene. Så hvis vektorene står for eksempel slik, A-vektor og B-vektor, ja, da er alfa 90 grader. Ja, da står det 90 grader på hverandre. Hvis vektorene A-vektor og B-vektor er parallelle, ja, da er vinkelen mellom de 0 grader. Og kosinus til 90 grader, det er jo 0. Og kosinus til 0 grader, det er jo 1. Så det betyr at skalarproduktet av to vektorer som står vinkelrett på hverandre, det er faktisk 0. Og skalarproduktet av to vektorer som er parallelle med hverandre, det er altså produktet av lengden, altså bare lengden av vektorene ganget med hverandre. Ok, la oss ta et kort lite eksempel. Vi har termoblått. Vi har en A-vektor lik, og så har vi en B-vektor slik. Okay. Så skal vi nå finne skalarproduktet da, av A-vektor prikk B-vektor. Ja, for å få til det, så må jeg se på lengden av A. Så hva er lengden av A? Dette skal da ganges med lengden av B, og så skal det ganges med kosinus til vinkelen mellom de. Og da lar vi enhetene være ruter, og da ser vi at A, nå tenker vi ikke på retningen, nå er vi kun interessert i lengden, og da ser vi at den er en rute lang. Og B-vektor, den er to ruter lang. Vinkelen mellom de, den er i dette tilfellet 90 grader. Så skalarproduktet mellom A-vektor og B-vektor her, det vil da være 1 ganget med 2. Og kosinus til 90, den er 0. Så her er skalarproduktet 0. Ja. La oss ta et lite eksempel til.
Vi lager nå en A-vektor lik, og så lager vi en B-vektor slik. Og så skal vi nå se på hva skalarproduktet mellom disse to er. Altså A-vektor prikk B-vektor. Hva er det for noe rart? Og igjen så ser vi at dette er lengden til A ganget med lengden til B-vektor ganget med kosinus til vinkelen mellom de. Lengden til A, den peker mot venstre riktignok, men den er to ruter, den. Og B-vektor, som peker mot høyre, den er en rute lang. Hva er så vinkelen mellom disse her? Jo, disse her er parallelle, men de peker i hver sin retning. Og det betyr at A-vektor, som peker mot venstre, skal jeg ta og bare plassere B-vektor ved siden av slik, sånn at de står på linje. Da er det litt lettere å se at vinkelen mellom de, den er faktisk 180 grader. Så alfa her sånn, den er 180 grader. Ja, og kosinus til 180 grader, den er minus 1. Så da har vi her at lengden på A ganget med lengden på B-vektoren ganget med minus 1. Så skalarproduktet av A-vektor og B-vektor, den er da minus 2. Når man tar skalarproduktet, så vil alltid A være mellom 0 grader, alfa, unnskyld, og 180 grader. Så man skal alltid se på den vinkelen som er mellom 0 grader og 180 grader når man ser på vinkelen mellom vektorene. Man vil aldri ha en vinkel større enn 180 grader. Ja, da håper jeg dette med skalarprodukt var klart.